alle sammen. Nå det ganske, ganske spennende. Jeg står her sammen med Nina, og hun og de andre i gruppa. Det vet jeg ikke hva gruppa heter. Har dere noen navn? Nei. Nei? Men det flere kviltere fra Bergensområdet som kommer og på kviltetreff her på Cool Camp Norway. Og Nina, dere har funnet på noe til meg som veldig spesielt, synes jeg. Fordi jeg heter jo June, men hva heter jeg på tegnspråk? Kan du vise det? Og hvorfor? Hvorfor har du den bevegelsen opp til ja! Det var Lina! Han er et navn. Det kjempegøy. Tusen takk for at jeg har fått et navn på tegnspråk. Og så må du kose deg videre. Så sier vi hei hei! Hei! Du ser deg også. Hei!